sammen med damen dere fikk et lite glimt av i stad, nemlig Anita Hegeland. Og det er vel en stund siden du sto på en norsk scene sist? Det begynner å bli en stund siden, ja. Det er vel et par år siden. Du jobber nå sammen med Mike Oldfield. Hvordan startet det samarbeidet? Jeg møtte Mike siste gang han var i Oslo. Det var på hans siste turné. Og han fikk en kassett hvor han hørte en sang jeg hadde gjort, da. Og så ringte han meg et år senere og lurte på om jeg ville komme til London og prøve en låt han hadde skrevet som var Pictures in the Dark. Okay. Når får vi oppleve Anita Hegeland med eget album igjen? Jeg håper at det ikke skal ta altfor lang tid. Jeg har satt meg som mål å skrive egen musikk for første gang i mitt liv, og det synes jeg er et viktig skritt å ta som artist. Og akkurat nå har jeg har sittet en ganske lang stund og skrevet musikk i Schweiz, i Frankrike, og jobber i eget studio da. Og håper å ha platen ferdig innen et år. Og hvem... Uten å love for mye. Og hvem kommer til å produsere? Det vet vi ikke enda. Det blir ikke Mike, altså. Kanskje han produserer en låt, men jeg tviler på at han kommer til å produsere hele hjelpen. Kommer du til å gjøre engelskmann eller engelskkvinne av deg nå, da? Nei, jeg kommer alltid til å være norsk, for jeg er veldig glad i Norge, og jeg må si at jeg savner Norge utrolig mye. Men akkurat nå bor jeg i England og trives med det. Du får ha lykke til. Takk skal du ha. Vi skal litt videre, og vi skal tilbake til 1970.